det er mandag morgen blues. Mandag morgen. Maken til dette har valsettingene aldri opplevd i Kvenstugua. Et fyrverkeri av sang og dans som innpakning av en historie med et avgjørende spørsmål. Håkken kom først. Ja, det er dotteren på dette stedet vi kommer til, fra Frankrike. Og er gravid, så får jeg trillinger til slutt. Oi. Og da, men det blir litt vanskelig, for de kom så fort, så det gikk litt over stokk og sten. Så det var litt uklart hvem som kom først? Ja, det var helt umulig. Men Erik, Håkken kom først da? Håkken kom først, sier du, er det så farlig, ja! Ja, det har litt å si fra arverekka da. Kjempekritikker, 3000 besøkende, fordelt på 5 forestillinger. Som et apropos, Valset har om lag 2000 innbyggere. Unger og voksne på scenen, alle forent i 70-, 80- og 90-tallsmusikken. Manus, historieforteller og nyskrevet musikk, Magnhild Lersven. Nei, ser du sant at blommen den har spratt i? Den sto med runde knupper her i går. På løvetanna har frøa dødt i. Hun spirer sikkert til neste år. Og museertra har fått seg skjermer. Den gule ballblommen står i flor. Så marikåpa så grønn i fargen. I blad ligger det. Du, altså, stykket har jo fått en veldig respons og mottagelse. Du som har skrevet det. Er du overrasket? Ja, altså overrasken blir jo det når det skal oppsattes et like stykke. Jeg vet jo ikke hvordan folk tager det. Nei, men det har gått over all forventning. Det har vært så artig. Det har så mye flinke folk rundt oss og stille opp. Jeg skrev jo et stykke før som heter Kors på Ersen. Da tog jeg 50- og 60-tallet før med rocken kom og slike ting. Og så tenkte jeg, da skal jeg jamen ta 70, 80 og 90 nå, for da der fanget opp mye forskjellig slags musikk. Popmusikk og alt som var da. Så det har nok... Det var ikke så dumt, tror jeg! Nei, det kan virke sånn. Hva slags musikk liker du selv best da? Du er jo veldig opptatt av musikk. Ja, men jeg er alltid etter meg, altså. Jeg liker all slags musikk, ja. Uansett. Så, og det er mange på scenen som i alle fall ikke var påtenkt en gang den gangen. Hvilken forhold har de til denne musikken her? Hvordan har du opplevd det? Jo, men jeg tror det har gått helt fint, altså. De danser seg gjennom mye og synger. Jeg har jo så flinke sanger. De greier alt. Fra oss er det små som har vært i meg. Det er jo... Nei, det er helt... Jeg er overveldet, ja. Harapusen er en ordentlig vilterspipp. Men du er pussen, siktet ditt er svaret begge høya. Skal vi jakte hara? Magnhild har i årevis gledet mange med musikken sin. Sammen med mannen Georg, som døde alt for tidlig, og sammen med andre, eller alene. Hun har skrevet mye musikk. Det er rart med denne kloden, som gir mat, gjør frukten moden. Den kan gi oss mennesker et fruktbart liv. Men vår tid, den kan gi at vi ødelegger mye mer enn vi kan gi. Du har jo levd et liv i og med musikk. Hva betyr musikken for deg? Ja, den betyr mye, altså. Ja, det vil jeg si, ja. Den har ført meg. Jeg skrev den første sangen når jeg gikk i første klasse. Det kommer jeg, og da det begynte alt da, tror jeg. At jeg stelte meg opp på en pult og sang antageligvis. Gjorde jeg. Men skrev du mest for egen del, eller skrev du for å glede noen og vise det frem og framføre det for noen? Men da var jeg ikke slik, så jeg drev så mye. Jeg drev for meg selv da, altså. Nei, som du hørte, jeg har vært helvevaks inn og utover det. Jeg begynte med å opptre litt, for å si. Ja.
Magnhild har gjort det meste i Kvenstugeteatret, skrevet manus, lagd musikk, vært skuespiller, og nå har hun vært fortelleren i Håkon kom først. Hun er et oppkomme av ideer, og hun er plassert med den største kulturpersonligheten vi har i Velsitt. Og hun har altså skrevet noe enormt mye, med sanger og med bok driver med, og teater og morsomme stykker, alvorlige stykker. Du har kolossalt mye. Hva betyr det for Kvenstugeteatret å ha en sånn ressurs blant seg da? Det er jo ekstra morsomt da, å sette opp stykker som Magnhild har laget. Vi har jo gjort det en gang før, Kors på hersen. Og da hadde vi faktisk publikumsrekord den ene dagen vi hadde den forestillingen. Og det å ha den nærheten hun har til stykker, eller til stelle mener jeg, men det er også veldig spesielt altså. Mm. Så vi er fryktelig stolte. Du er jo sekretæren hennes, du. Ja, på en måte. Jeg er ikke noe glad i å skrive på data. Eller bruke data det hele tatt av Magnhild, så da har jeg renskrivet. Så har jeg fått lov å være litt sånn sparringpartner, og det er kjempemoro. Ja, hva skjer da, liksom? Nei, da sitter vi og har sånn skravlemøter, og ser på tekstene hennes, og leser, og flirer, og synger litt, og kjemper på ting, og noter, og det er ordentlig morsomt, altså. Har du noen nye prosjekter på gang, da? Ikke teateret, får jeg si, da. Jeg kan ikke begynne å tenke før dette her er slutt. Nei, det kan godt hende det dukker opp noen småtteri, ikke sant? Det vet den jo ikke, men jeg får... Hva er småtteri, da? Nei, det er jo slike ting, dikt og forskjellige ting, da. For da har jeg skrevet mye slike småfortellinger som Prøysen har skrevet, slike små snutt og dikt, så det kan komme mye slik. Etter hvert, det tror jeg nok.